Hallo, hallo, det er Anadexio, og velkommen til en ny episode av... Hallo? Jeg sitter i opptak. Hallo, hallo, det Anadexio, og velkommen tilbake til Modexio. Noen ganger så det sånn at når jeg leter til mods og ser på i Modexio, så kommer jeg ofte over veldig, veldig, så, altså veldig mange sånne små mods, og da tenker jeg det at de kan ikke jeg vise frem av den grunnen at de blir så små at episoderne blir bare sånn 3-4 minutter lange. Men av og til så kommer jeg over noen sånne små mods som bare må vises frem. Og det nøyaktig det som skjer med den modden her. Vi setter i gang med Modexio. Den modden vi skal se på denne gang en mod som heter så mye som Fortune År. Fortune År fantastisk. Det en gammel mod nå, men jeg synes den helt fantastisk. Den helt episk. Men vet jo alle det at i Minecraft så det jo sånn at en sånn blokk som dette her en gange en gange en meter. Det det som liksom kluet med blokker i Minecraft. Og hvis vi tar oss og grabber noen pickaxe her nå, hvis vi tar den, og så hopper vi ut av Creative, så vet vi jo det at hvis vi knuser kull i Minecraft, så får du kull. Det jo noe alle vet, ikke sant? Og det egentlig til grunn litt ulogisk, med tanke på at vi bare får en kull utover så stor blokk. Men det så, det har ingenting med denne måten å gjøre, det var bare jeg som tenkte litt over det akkurat nå. Men saken at hvis du knuser jern, så ender du opp med å få en sånn blokk som dette her, ikke sant? Du får en blokk som en gange en meter, og det jo veldig tungt å bære på og sånne ting. Og det veldig ulogisk. Hvorfor kommer der bittesmå biter ut av kullblokkene, og så ut av jern så kommer der hele blokker, og ut av gull så kommer der hele blokker. Og det nøyaktig det denne modden her fikser på. Hvis jeg henter frem pickaxen igjen her nå, Fortune år mod gjør følgende. Se her. Det en iron chunk, folkens. Og vi får XP i det vi hogger ut blokker her nå. Og vi får da iron chunks. Det samme det med gull. Vi får XP, og så får vi da gold chunk. Det jo så mye mer logisk. Det jo så mye mer logisk. Og selvfølgelig så kan du hive dette her inn i en furnace, og så vil det da bli smeltet om til de ingots, eller de barene som vi skal ha det til. Se her. Sånn, det har vi iron ingot. Og det beste av alt det at de har faktisk også fjernet XP'en ifra furnace. Så det betyr at når du plukker... Nei, det har de ikke. Ok, de har ikke fjernet XP'en ifra furnace. Jeg trodde de hadde fjernet det jo i den måten her, men det har de tydeligvis ikke gjort. Det kan jo være at du kanskje får mindre, for jeg har ikke fått på jern ennå. Kanskje det en bug i gull? Ja, jeg får ikke XP når jeg tar ut jern. Men når jeg tar ut gull, så får jeg XP. Så der det rett og slett en liten bug i modden. Men det som var poenget mitt i hvert fall, det jeg skulle frem til, at nå får du XP ut av chunks, i stedet for at du får det etter du har smeltet. Akkurat liksom med kull. Hvis du knuser kull, så får du jo XP med en gang, ikke sant? På grunn av kull kan du ikke smelte. Og det alt denne modden gjør. Jeg synes det helt fantastisk at han fikser opp i jern og han fikser opp i gull. Det ingen oppskrifter i denne modden her. Det ingen form for generering av blokker. Det ingen nye blokker. Det kun chunks. Og that's it. Og det jeg sitter og klør meg litt i hovedet på hvorfor har ikke Mojang dette i Minecraft? Altså, hvis dette her hadde kommet i versjon 1.9 eller 2.0 eller whatever, når det kommer til Minecraft, så hadde ikke jeg blitt skuffet i det hele tatt. Jeg hadde jublet av glede. For det hadde gjort ting så mye stiligere i spillet. Jeg mener bare det hadde passet mye bedre enn i spillet. Dere må gjerne skrive i kommentarene hva dere mener om dette her skulle være en del av Vanilla Minecraft. Men som jeg sa, det alt modden gjør, men han gjør en liten sak til.
Jeg har installert en mod til, som gir oss kopper, gir oss tin, han gir oss silver, gir oss lead og gir oss ferrous ore. Det er Thermal Expansion. Det er en mod som ikke har noe med Fortune Ore modden å gjøre i det hele tatt. Det er bare en egen mod utenom. Men det er en veldig populær mod. Det er jo for eksempel den du finner i Tekket og sånne ting. Så derfor er det veldig kjent dette her med kopper, tin og silver og så videre og så videre. Og hvis jeg nå setter ut noen kopper her, så setter vi ut noen tin der, vi setter ut noen silver der, vi setter noen led der, og så setter vi noen ferrous der. Og hvis jeg nå grabber pickaxe igjen her og går ut... Nei, jeg er ute av creative, ja. Så kan vi se at denne Fortune Ore-modden fungerer faktisk i lag med Thermal Expansion. Se her, vi får Copper Chunk. Vi får Thin Chunk. Vi har Silver Chunk. Vi har Lead Chunk. Og vi har Ferrous Chunk. Så den modden her er så utrolig bra gjennomført, at han faktisk fungerer på sånne ting som Galactic Craft og Thermal Expansion, der så du finner nye typer ores. Hvis jeg hopper inn i Creative her nå, og så går vi og ser på ore chunks, dette er alle ore chunkene du finner i denne måten. Jern, gull, det har vi ord innom, kopper, tin, lead, silver, ferrous, og så er det platinum, der er aluminium, der er kobalt, der er cerulose, jeg vet ikke hvordan det uttales, der er kalendrit. Og så er det Altarus chunk, der er Deep Iron chunk, der er Infuscolium. Poenget mitt er det at det er ores her som jeg ikke engang kjenner til, som hører til helt andre mods. Så denne modden her fungerer i lag med veldig, veldig, veldig mange mods, for å si det sånn. Jeg kan også se her at noe av de oresene som er her, er ifra en eller annen form for nether ores, som da vil si at det fungerer med Tekket og sånne ting. Og jeg er litt usikker på hva det er som gir ores i nether i Tekket, men jeg tror muligens det kan være en mod som heter Nether Ore. Uansett, modden her er bare helt fantastisk. Og det som er litt stilig, det er jo det at vi vet det at hvis vi bruker... Oi, det stand, det var ikke det jeg skulle. Jeg må bare hente frem litt blokker her nå, skal vi se. Så bare for å forlenge dette her litt. Sånn. Vi vet jo... Oi, sant, det var feil. Vi vet jo alle det at hvis du bruker en Fortune Pickaxe, så kan du jo for eksempel få mer kull. Nå skal det sies at jeg er ikke noe vant med å bruke Fortune Pickaxe, men her har vi en Fortune Pickaxe 3, med Efficiency 4 og Unbreaking 3, bla bla bla. Sånn, jeg vet i hvert fall, det er at når du slår på kull, så kan det være at du får mer enn en kull. Og det ser ut til å skje her nå. Men når du slår jern og gull i vanlig Minecraft med en Fortune Pickaxe, så får du bare en blokk. Så vidt jeg tror, i hvert fall, eller vet. Ja, jeg stokker litt på hva jeg skulle si der, men så vidt jeg vet, så får du bare en sånn blokk. Men med denne måten installert, så kan du være heldig å få litt ekstra. Der fikk vi to ut av en. Der fikk vi to ut av veien. Der fikk vi tre ut av veien. Så poenget er at du kan få mye mer effektiv mining med Fortune Pickaxe og denne modden her installert. Og det er alt, folkens. Det var alt med denne modden. Jeg vil kjøre et lite forskningsprosjekt på slutten. For saken er det at når jeg satte i gang det opptaket her i dag, og fant ut at okay, jeg skal prøve dette i lag med Thermal Expansion, så kom jeg på en liten sak. I Thermal Expansion så er det noe som heter en pulverizer. Nå setter jeg opp en pulverizer her, og så setter vi opp noe strøm. Dette her har jo ingenting med den modden vi har sitt på i dag å gjøre, for dette er jo Thermal Expansion, men jeg må teste ut en teori for det om. Det jeg skal gjøre er å hente ut, hente ut en iron ore block. Og så kan jeg bare hive litt lava inn i den. Det som er ting med en pulverizer er jo det at normalt i Thermal Expansion eller Tekket eller whatever, så når du har en iron ore block for eksempel, og legger den inn i en pulverizer, så vil den da bli knust. Og når den blir knust, så blir mengden rett og slett dobla. Så når du har en blokk, så får du to pulverized iron, som du igjen da kan smelte om til to iron ingots. Så du dobler rett og slett ressursene med å bruke en pulverizer. Og det forskningsprosjektet jeg har lyst til å gjøre, er å teste om de som har lagt Fortune Ore faktisk har tenkt på det. At det må være mulig å kverne chunks, og så videre, og så videre. Så der har vi fått to pulverized ore, så vi hiver inn kopper. Og det funker. Det funker, de har faktisk tenkt. De har tenkt så langt, de har faktisk tenkt på det. Se her, her fikk vi to pulverized kopper, og vi kan jo teste med iron ore, bare for å være på den sikre siden her. Og se her, det fungerer fjell.
der har vi to pulverized iron. Mojang, få denne modden inn som en standard. Plism! Så det var Modexio for denne gangen, folkens. Det kommer en ny Modexio i morgen. For de som ikke har fått det med seg, så blir det nå altså Modexio hver onsdag og torsdag fremover. Og jeg prøver mitt aller beste på å holde den rytmen sånn som det skal. Noen modder blir små, noen modder blir store. Det finner dere ut av. Dere må gjerne skrive i kommentarene andre modder dere har lyst til å se. For eksempel Thermal Expansion. Det kunne vært litt interessant å vise frem denne, kanskje. Så ikke glem å trykke like, ikke glem å abonner på kanalen, og så ses vi. Ta! Ah, son.